Her fikk jeg en veldig, veldig, veldig fin kommentar, og den må jeg bare ta meg tid til å svare på. Det fra deg som skriver at det ble vanskelig å konsentrere seg fordi det var så mye som skulle ut. Du skrev også en veldig fin Facebook-oppdatering om at du gledet deg til webseminaret. Og nå har du også fått opp «Jeg sorg» i meditasjon, leadership art meditasjon. Og det var det antagelig i kontakt med livsoppgavene at det kom. Og her skriver du at, og da svarte jeg deg nettopp på at sorgen antagelig handler om, om at det en sorg som ikke møtt, som trengs å møtes, og at du kan gå inn i det og si «Jeg sorg» og bare omfavne sorgen. Og så skriver du tilbake «Jeg tror jeg vet hva det Dette så fint med webseminar, at jeg kan si et eller annet som kommer til meg, og så får du kontakt med det som kommer til deg, og så deler du det. Og så kommer det mer til meg, så sånn har vi det sammen. Frykten for ikke være god nok. Altså du tror det, dette det det handler om sorgen din. Frykten for ikke være god nok, og ikke være akseptert av andre, og ikke være inkludert. Det tror jeg også. Og de yttre bekreftelsene kommer stadig fra veninner og senest i dag. Og bevisstheten på dette og disse mønstrene fremhever sorgen. Det tror jeg også. Så lenge vi går rundt med en frykt for å ikke være god nok, og ikke være akseptert av andre, og ikke være inkludert, så kommer det en sorg i oss. Og når sorgen og frykten der, så det det vi sender ut. Det som vi har kringkastningsstasjoner. Alle vi kringkastningsstasjoner. Mm-hmm. Så vi kringkaster, se hva kringkaster vi, forskjellige beskjed ut. Så, hei, alt bra, yes, sorg fra hjertet, og en frykt ned i magen, jeg ikke god nok, jeg hører ikke til, jeg ikke akseptert av det andre, tenk om jeg ikke blir akseptert, jeg ikke inkludert, så kommer den usikkerheten på oss selv. Og så lenge vi ikke kan kurere den usikkerheten i bunn, så kan ikke sorgen slippe taket, og det hjelper ikke hvor mye vi prøver positive tanken. Hvis vi klarer å møte den frykten, og gå gjennom den og virkelig elske den til bunn, så kan vi løsne det hele. Og det ved å elske oss selv, det trenger bare at vi oppmerksomme at vi går bakenfor. Vi har frykt, og vi har kjærlighet. Og kjærligheten uendelig mye større, og vi kan velge å skifte oppmerksomheten til nærværet vårt, og dermed hvile i den kjærligheten som oss. Og så kan vi møte frykten derfra. Og da har vi motet og kjærligheten til å kunne møte frykten. Og når vi har det, så har vi det som trengs. Og så kan vi bare være modige og igjen møte og omfavne det og si at det greit. Ikke krige mot frykten, men møte den og så kjenne at den ikke så farlig. Og da blir vi tryggere og tryggere på oss selv. Vi kan elske oss selv, og dermed så vi ikke redd for om andre aksepterer oss. Skal vi se hva mer var det som stod her? Vi ikke redd for å ikke være gode nok. Vi ikke redd for å ikke være inkludert. Vi elsker oss selv. Og vi gode nok. Jeg kjenner for meg selv at jeg god nok for meg selv. Og jeg aksepterer meg. Så da det bare en bonus når andre også begynner automatisk å gjøre det. Og jeg inkluderer meg, og jeg inkluderer alle andre, og dermed blir jeg inkludert. Så det når min usikkerhet sitter der i magen, at den ytre verden gjenspiller det samme tilbake til meg. Men når jeg kan bli trygg på det i meg selv, så slipper det, og så begynner omverden å respondere annerledes på meg. Så da sender jeg ut noe annet fra den radiostasjonen, kringkastningsstasjonen i magen. Og da kan den sorgen i prosessen må den møtes, men når den møtt, så kan den slippe taket, og så kan følelser komme og gå, men også være in tune, være tunet til samme kringkastningskanal som magen. Og da også fra det rene hjertet, som en fantastisk dame skrev her etter Leadership Heart Meditasjon, jeg fikk et nytt hjerte. Det gamle ble kastet ut. Mm. Og dermed så kan vi fra det hjertet begynne å sende nye bilder opp i hodet. Det gjorde vi også i Leadership Art Meditasjonen nettopp. Fra det rene hjertet så sender vi bilder opp. Vi sender følelsen av hvordan det kjennes når vi har det. Og det kjennes trygt for oss. Og dermed så blir verden helt annerledes. Så det tror jeg svaret på det fantastiske spørsmålet ditt. Det takker jeg deg for at du delte.